Mamma? Nei. Åh, hei pappa. Nei. Pappa, dere må hjelpe meg. Nei. Ja, men jeg er ute i skogen. Nei. Den nye læreren vår er etter meg. Nei. Med en kniv. Nei. Han prøver å drepe meg. Nei. Pappa, la meg snakke med mamma. Nei. Pappa, det er alvor. Nei. Pappa, please. Kan jeg bare få til læreren? La meg snakke med gutten. Nei.